Hei og velkommen tilbake til en ny video. I dag skal jeg spille Clash Royale, og jeg skal åpne magekiste. Og dette er ikke en fotokamp, den er helt free. Og siden Supercell er så snille, det er de som har laget Clash Royale og Clash of Clans og masse sånt. De har vært så snille at de har gitt bort en gratis magekiste til alle spillere i hele gamet. Så jeg skal bare åpne den. Og så skal jeg ta en kamp. Det kan bli 2. Spørs om jeg taper eller vinner. Så jeg begynner med magekiste. 574 gull. 7 biler. 7 Tesla. 1 Rambok. 13 nissegjeng. 6 lakeier. 7 tårakett. Og 4 kjempeslett. Ta opp lyden litt. Ok, det der ser ikke så veldig rart ut med en nisse som står sånn. Jeg bare går vekk fra det og bruker 7 diamanter på den sølvkisten. Og dette er det nye dekket jeg bruker. Jeg har ikke tapt en kamp med den, og jeg har bare tapt med mange andre dekk, så jeg har skiftet mye dekk og sånt. Så endte jeg ned opp i arena 9, som nå er jungelarena. Så dette er dekket mitt da, 3.8 Elite Barbar Golem dekk. Ja, så da bare starter jeg. Og vi spiller mot Fesadex 60. Så jeg har en ok start, men ikke med noe som tar ned tårn. Så jeg venter på at han begynner. Nei, så feiler jeg med Askolem. Jeg prøver å få ut Inferno-tårnet før vi sender Elite Barbarer. Fordi det kan være veldig irriterende å ha. Eller at motstanderen har. Ja. Og det jeg ikke liker så godt med dette dekket, det er at det er så billig. Så jeg får veldig ofte fullt med elixir, og da waster man jo elixir hvis man ikke gjør noe. Og det hater jeg å gjøre. Men det skjer egentlig en god del på grunn av dekket er så billig, og det er litt og golem. Så jeg må liksom vente til jeg har de kortene fremme før jeg kan pushe. For det er liksom det eneste jeg har til å pushe, og resten er bare support og defend. Så da er det en golem. Eller vet du hva, jeg venter bare til han gjør neste trekk. Selv om jeg waster elixir nå. Nå bruker jeg like mye elixir som det han gjorde. Sepper jeg det. Siden han brukte sepper det, så bruker jeg Skeleton Army det. Så nå må han bruke et logg. Og det jeg liker så godt med dette dekket, dette har jeg sett på YouTube-videoen YouTuber som har sagt også. Men det jeg liker med dette dekket er at hvis du tar golem på en side, da må motstanderen defende golemen. Men hvis du tar Elite Barbar på andre side, da får motstanderen problemer. Så det er det jeg elsker med golem og Elite Barbarer. Han tenker at det er et bra push, men det er så bra at liksom, jeg tar det på motsatt side, og så er det tårnet nede, så å si. På grunn av Elite Barbar og golem er så kraftig kort, kan man si. Så man må liksom defende mot begge kortene, og mange kan bruke mer elixir enn det de bør på å defende en golem. Og så får du det veldig valuable tilbake med at de har litt elixir. Men det var ikke det han har gjort. Så nei, det der blir kanskje litt dårlig. Kom igjen til logg. På en måte logg skulle han feilet med det. Shit, Hog Rider. Nei, Hog Rider, stopp. Dette kan faktisk bli vinn. Hvis en fireball ikke tar 218 liv, da har det blitt vinn. Men vi kan jo bare finne ut hvor mye damage en fireball gjorde. Vi må gå inn på her, trykke på fireball level 7. 229. Ok, det er helt greit. Så jeg tar en kamp til. Og dette blir siste kamp denne videoen. Så jeg håper dere kommer til å like denne videoen. Og denne kampen skal jeg begynne med golem veldig tidlig.
Han tar musketer, og jeg tar golem, noe som ikke er så veldig bra. For musketer er så bra for at han er golem. Og lakeiene dør ikke, det er bra. Sånn, da ble nissegjengen der vekke. Men med dette dekket så liker jeg noen ganger å supporte golemen med litt barbarer. I tilfelle han tar noe som er bra mot golemen. Sånn. Og så tar han selvfølgelig kanon. Så det var veldig irriterende. Så kommer du til å ta ned golemen helt. Og jeg tror ikke vi får noe damage. Jo, vi fikk damage på tårnet. Men ikke mye. Så nå må jeg defende meg mot den musketeren. Åh, irriterende. Oh my god. Den baby dragon gadd ikke å fokusere på det jeg ville at han skulle fokusere på. Så da venter jeg bare på 10 elixir. Fordi det liker veldig ok. Det passet bra. For da får vi bort de på defend. Så blir det en delog der. Som akkurat ikke traff kanonen hans. Så blir det Sepp. Og selvfølgelig har han nissegjeng utpå. Klar. Som irriterer meg veldig. Oh my god, dette ser ikke lyst ut. Men jeg gleder meg til dobbelt elixir, fordi selv om dette er ikke veldig billig, hvis du ikke har mistet noen tårn på dobbelt elixir, da er det veldig enkelt, da er det så sett vinn. Men ikke alltid for i sted, da vant jeg ikke på den måten. Det er halvparten ut av team pleier å vinne da. Fordi det er da det er enklere å vinne på dobbelt elixir. For da får du golem, da får du mye mer elixir. Så du kan støtte golemen enklere. Så da blir det bare sånn. Sånn. Og nå vet jeg at han tar nissegjeng. Så Sepp. Og siden vi har Sepp i nivå 10, så kommer den til å ta ned hans nissegjeng. På ett skudd. Eller på en Sepp. Noe som jeg synes er veldig deilig. Så er det litt barbarer. Som jeg håper kan kjappe seg. Ja, han brukte fireball. Oh my god. Åh, irriterende. Nå tar han ned tårnet nå. Åh, shit. Ja, det ble ikke vinn. 2 tap på en video. Jeg hater når det skjer. Ja, tusen hjertelig takk for dere så på. Abonner hvis dere ikke har gjort det. Og lik videoen. Ha det bra.